Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny Fortnite-video. Mitt navn er Fredrik Nordvind, og i dag så spiller jeg duo sammen med Lloyd. Og jeg kødder ikke, det her er seriøst den beste Fortnite-videoen jeg noen gang har laget. Den beste duoen jeg noen gang har gjort. I siste så har jeg spilt veldig masse. Jeg har gått gjennom hva jeg gjør feil, og jeg trener på dem hele tiden for å bli enda bedre i Fortnite. Og videoen her kommer til å sjokkere en god del av dere, og det har i alle fall sjokkert meg veldig masse. Så håper jeg du ser videoen fullt ut, eller helt ut, så håper jeg du koser deg igjen. Så det er mange her, ass. Det var mange nå, ass. Sier for at det er halvparten her, går ut etter halve minuttet. Ok, pistol, person. Der da, det må dele. To stykker ut allerede. Sweet stuff, bro. Nei, jeg begynte å sikte mer på hodet, egentlig. Ja, du har det, ja? Ja, den skadet så inni. Den skadet så sjukt. Jeg bare finner noen webs. Gotta find something. Skal vi se. Kommer nå. Nå fant jeg våpen. Er den inn her? Nei, den er ikke under meg. Ja, den er under meg. Nei. Han er... Der er han. Han går opp. Helt opp, ja. Da er han. Nei, herregud. Ja, han. Nydelig. Folk med aksess. Deilig. Ja, han kom bare, han var helt doka. Han hadde ingen ansvar for hva han dreper med. Ja, så jævlig artig, så morsomt. Ja, shit, sånn er folk også. Herlig, herlig. God damn. Alright. Let's go. Ok, vi skal prøve... Du får ta skjoldet her. Ta skjoldet. Så har du noe i hvert fall. Ok, han er på andre her. Det er vet du, deilig. Åh, det traff så godt, altså. Det traff så godt i hodet. Er det Bluebirds da, eller? Ja, det er helt vanlig faktisk. Det er 67 pluss da. Ja, det er når vi treffet med hodet liksom. Ja, ja, absolutt. Så jeg fikk jo med en gang, og så drattet han rett over der. Det var rett i hodet. Det var innsekker liksom. Så det er tre kjappe skudd som skader farlig mye. Jeg bare så han kom rett mot trynet mitt, jeg bare, nei. Det er sånn det skjer da. Ok, hva skjer? Der skjer det, kompis. Der skjer det. Der, vet du. Deilig. Han prøvde å bygge seg på han. Det var bare det han hadde. Ok. Jeg er ikke sikker på om det var lootet oppi her. Jeg har vært i hvert fall en kiste. Ja, der. Kiste der. Kan vi se. Det var andre personen her. Nei, her var han, vet du. Her var han. You know the spots, ass. You know the spots. I know the drill, bro. Is det bandasje her også? Herlig, herlig. Det er skiltet her, bro. Big boy. Åh, deilig. Det skjer noe spennende her da. Åh, det er Asset Rifle with Scope. Nice, her. Det er en bandasje opp her også. Nydelig, takk. Alright. Thank you very much. Ok, let's go move. Let's move. Let's go, let's go. 7 stykker på Nordavind. Crazy bro. Skal vi se, hører folk her da. Gått over dem, vet du. Lurer ikke han å gått over. Oi, oi, oi. Come shoot, come shoot, come shoot. Åh, står der da. Ok. Selvfølgelig, selvfølgelig. Ah, shit, ass. Selvfølgelig. Jeg kjenner, bro. Nei, jeg er alt for ubrukelig her, ass. Kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit. Vi gjør bare sånn her, så vi er sikker. Ok, har du noen nasjer her? Har du noe av dem? Ja, ja, ja. Oi, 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 oi. Ok. Dette er morsomt, vet du. Dette er artig. Så har Lloyd bare vært ubrukelig nå. Hvor kjører han? Hvor kjører han? Hvor kjører han? Hvor er fighten han? Der er en til her. Han er bak deg, han er bak deg. Oi. Jeg har klikket for lyden. Jeg vet ikke, men jeg måtte gjøre det. Åh, lol. Se bra. Ta turen nå. Ta turen. Hvor er den? Hvor er den? Nå, der kødde. Han er bak veggen der. Camper på deg. Han camper litt i hjørnet. Øh,
Nei. Nice. Ah, hva drittspill tenker jeg sør nå. Fortsett, det her okay, er det solo duo. Solo mot duo. Ok, det er digg, det er digg. Ubrukelig nok, to kills, det var helt ille ass, det der er ikke bra ass. Null stress, bro, null stress. Vi tar det igjen. Ok, men jeg tror for den første parten av dem her på Tilted er ut ass. Tror du tar dem ut? Ja, jeg tror det, jeg tror det. Skal vi se, en ting som vi ikke gjør, jeg kan ikke gå fra noe bra her nå, så da blir folk sur. Da klikker de. Fy flate, på den siste videoen min, det var bare «Drikk for mye gullskar!» Det var liksom absolutt alle kommentarene. Jeg så du kontra dem og svare på det, og bare bro, han, det var bra, fordi jeg får så mye, vi får så mye sånne kommentarer selv. Du gikk forbi medkittet, altså. Men liksom, du kan jo ikke gå tilbake i kampen. Du kan jo ikke gjøre det, det er ingen du kan gjøre det med. Det er greit at jeg kommenterer det liksom, men du kan ikke gjøre det med det, beklager. Nei, det går ikke. I'm sorry, liksom. Det er sånn in the moment da, når det er i sånn moment, det er stormen rundt deg, det er fire mennesker rundt deg, du kan ikke lute, du må liksom ta de viktigste tingene da. Her er det bygget som bare det også, det ligger litt folk borte der, det jeg har fått se på toppen her. Ok, traff en. Der, ei, og så må han selvfølgelig bygge seg sånn her da. Ok, skal vi se, hvordan bygger han her da, hvordan gjør han det liksom? Er han liksom giret på fight, eller hva han giret på? Her er litt mer som skjer da. Ok. Han, kompis. Skal vi se om vi får øye på han da. Ok, han fortsatte, han fortsatte. Han fortsatte. Den rei. Han fortsatte. Oi, ok, den der er skummel, den der er skummel. Hvor skal komme den fra? Hvor kom den fra? Jeg så den ikke. Hvor kom det fra? Ok, traff en. Deilig. Kom igjen, let's go bro, let's go, let's go. Hvor er den? Har du gått videre? Ok, jeg vil være med. Jeg vil være med. Dette er en fight som ikke jeg vil miste ut, ass. Skal vi se, jeg prøver bare å få skade ut han der litt annet, også. Let's go, let's go. Og der får du ikke lov til, eh? Skal vi få ikke bygge han? Skal vi se, da. Nei, jeg satte ut den her. Den der er dritt, ass. Den der er så sykt dritt. Skal vi se, du får bare prøve å komme deg hitover. Der, ja, deilig. Ok, jeg skjønte ikke hvorfor, men jeg fikk ikke til å bygge han der. Det var litt sykt. Andre var knocka ut også. Deilig. Ok. Superdig. Her er det heftig folk der, da. Her er det heftig folk borte. Fy flate. Du mistet på han der, Lloyd. Åh, det, du, jeg ser på det bygget. Åh, ja, du mistet på den der, ass, bro. Du mistet på den der. Uff, fy flate. Den der var intens. Hva har skjedd her, liksom? Bare se alle bygninger er bare... Åh, oh, fy faen. Det var han, det var han. Hei. There's the push, there's the push. Oi, oi, oi. Hva, jeg ser ingenting, jeg ser ingenting. Jeg ser ingenting. Åh, treet står ved, ja. Det er litt bra bygg, bra bygg, bra bygg. Nei. Hvor mye tåler han fyr da? Jeg aner ikke. For mye. Prøv igjen da. Prøv igjen da. Hvor er han da? Det virker som han er nede der, ass. I alle dager. Hvor i søren er han? Der er han, vet du. Der er det chugga, vet du. Der, vet du. Er det chugga her også? Hvor er chuggaen? Hvor er chuggaen? Deilig. 28, klarer han der. Klarer han der. Det er bra. Jeg må klare der. Fy flate. Det har vært intensivt. Det har vært skikkelig intensivt på. Det var jo skikkelig game, da. Det var jo crazy, eller? Nei, det er morsomt, vet du. Det er morsomt. Nå må du bare ta alle nå. Fy søren. Det var så legendarisk, legendarisk, lunchpad, minneskilds. Folket nå plukker Nordavinden, legendarisk. Han plukker opp legendarisk skar nå, se der. Dette kan bli legendarisk, ass. Dette kan bli morsomt. Det er så mye stash her. Det er så mye bra ting her. Medkit med å ha med, zonen kommer ikke så veldig fort, eller? Ja, det er digg. Det er superdigg. Deilig. Det var sikkert dyre ressurser, da.
maksa nesten alt her, ass. Se på alt av det gode her. Dette er vilt. Og så har vi selvfølgelig der, vet du. De gutta er der. Nei. Egnet for da. Det er greit. Nei. Hvordan skal det her pushes? Litt skummel. Litt redd for at det kommer folk bak meg. Skal vi se hva de lager for de her folkene her, da. Ok, en ut. Det er greit. Nei. Der var han, vet du. Der var han. Bra at bomba her. Se hva de har bygget, da. Ah, come on, let's go! Der var han ut, i hvert fall. Skal vi se, bytte lunsjbanen her, så kan han stikke av hvis han begynner å skyte på bygninga. Oh, you got it, you got it. Det var rett over, eller rett under, men det. Du er så nærme. Litt fred, kanskje? Oi. Jeg har bare kommet der nå, bare kommet der, vet du. Deilig. Det er 5 stykker igjen. Dette klarer du. Traff en. Kom igjen da. Gi et lite pip der, kompis, hæ? Gi et lite pip. Lite pik! Damn, ass. 13 pik. Lite pik nå. Skal vi se, jeg lurer på bare om jeg skal... Kanskje han står der. Vi rusher nå nedenfra. Ja, jeg tror vi rusher, ass. Ja, han blir rushet. Jeg tror jeg er skummel for han del. For hans del. Så der, at nå kommer jeg, vet du. Der kommer jeg pushe. Ok, herlig. Nei, også er jeg så veldig høyt opp. Ok, går det bra? Det går fint. Ja, han da. De tok kille fra han, ass. De gjorde det. Så shit, ass. Det er dritt. Oi. Go, brother! Du får se, han kommer til å prøve. Åh, der kommer pushet, der kommer pushet. Fantastisk push. Kan du... der vet du. Bruk så lang tid på å skyte. Burene dine. Helt sykt. Går du ut, kompis? Stikk av det nå. Nei. Du kan ikke stikke av. Yes, do it, bro. Jeg tar den, ass. Men det er andre jeg vil ta, da. Vil ikke ta den andre her, eller vil ikke ta den der. Hard stick. Der er han ute. What's the deal? 14, ass! Det var 2 stykker, var det ikke da? Jo. Det er ikke trygt for det. Det er ikke trygt å stå sånn her. Nei, det er farlig, ass. Men det er 2 lag igjen. Det er, han, altså... 2 separate lag. Lol, come on, bro. You got this. Hei, så får han skuddet her, da. Kom igjen, bro. Kom igjen, bro. Hvor er han da? Hvor har vi en? Traff en rett hånd, den var vond. Den der svei. Traff du heavy der, eller? Ja. Den der var heavy. Den der var skikkelig heavy. Den var så gul som du bare fikk en til. Jeg har trua på deg, Noravind. Bare hiver du grønne opp her nå. Får helt hjertebanke. Vil du se på det her? Ja, fy flate for deg, ass. Jeg møtte en sånn buss som begge kanskje. Der kom han. Hvor sto han? Fra skogen der. Ja, fra skogen, ja. Æsj! Den er dritt. Så han ene er under deg, og så har vi han ene fra busken der. Papper opp. En fra skogen, altså. Er han det? Ja, bedre enn så det skulle. Der, vet du. Jeg vet ikke. Jeg bare prøver å skyte bare for å... Der er vi en, tror jeg. Der er vi en. Må bare være litt på vakt der nå, for å vite at den her kan prøve seg. Ja. Så bare ta pikk, kompis. Ta pikket. Liten pikk er sunt. Det er bra. Kom igjen nå. Spørsmålet er... Det bare gjemmer seg. Ja, under tårnet ditt. Ja. Men det er sikkert det. Koser seg. Vinter sikkert bare på meg, vet du. Ei, hjertet over. Oi. Skummelt. Farlig. Må jeg pikk ut?
Nei. Kom igjen nå. Uff. Du, han må pushe uansett nå. Så jeg venter. Ja, ja, han der må pushe. Han må rett ut, han der. Jeg er tålmodig. Før du må gå. Jeg er tålmodig. Har du hittet han? Har du tagget han hele tatt? Jeg tagget han der, men under tagget jeg, men jeg er litt usikker på om han har meds eller ikke. Jeg hørte ikke noe sånn meds-lyd heller, så... Nei, ikke heller. Han er sikkert kjempelås, så... han bare står og ja, venter med dere. Han er... Han er det, i hvert fall det. Venter de to gutta slåss, men da, nå kommer han til å gjøre det. Yeah, you got it, Let's you got go, it! Boy. Der synes jeg. Her har du det. Johohohohoho! Let's go! Let's go, bro! Fy flate! Ta en dab for den her, da! Kabam!